Det var det første vi gjorde når vi startet med dette arbeidet i 2003, og når vi ble medlem av Initiativ for etisk handel, så var det sammen med dem at vi utarbeidet disse. Og IH har jo sine, har jo gjort det meste, gjør det veldig enkelt for bedrifter, for de har allerede noe som et oppsett, så man kan jo bare følge det. Man må ikke være naiv og tro at hvis man har de retningslinjene, så er alt ok. Det er viktig at leverandørene forplikter seg til å følge disse her, men det er enda viktigere at man følger opp dette er i etterkant, og jobber sammen med leverandøren for å sørge at disse kravene faktisk etterleves. Det er viktig at man ser på leverandørene som en samarbeidspart. At på samme måte som det er viktig at man er klar over at man selv kan bidra til brudd, så det er viktig at man selv også forstår at vi kan bidra til forbedringer ved å samarbeide. Og det skaper en forståelse på begge sider, mot leverandører og mot innkjøp, om at her kan vi gjøre noen grep sammen. Og samarbeidet handler først og fremst om å kommunisere med hverandre, være åpne med hverandre, dele informasjon og legge kortene på bordet. For hvis vi ikke har et godt bilde av hva som skjer, så blir det helt umulig å faktisk kunne ta tak i det og gjøre de riktige grepene sammen. Man må gå inn med mye nysgjerrighet, legge fra seg mange tanker og fordommer, og bare gå inn og tenke at nå skal man gå inn og lære. Og jeg tror man opplever veldig mye ved å bare kjenne på stemningen på en fabrikk, hvordan se på arbeiderne, hvordan de reagerer når man kommer inn sammen med en fabrikkeier. Hvordan de snakker sammen, hvordan de ser på hverandre. Blir folk stive i masken? Tør de ikke se på deg? Eller tvert imot, er det en stemning som føles behagelig, hvor folk smiler og er opptatt med sitt, og ikke egentlig bryr seg så veldig om at man har kommet inn på fabrikken eller ikke? En forbedringsplan kan du si at når du har kartlagt gjennom et fabrikkbesøk eller via en inspeksjon, så er det som regel ting som ikke er helt sånn som du hadde håpet at det skulle være. Så da har du et par punkter som du har notert deg, og som du tenker at dette her bør rettes på. Så da, i samarbeid med fabrikkledelsen, så går man gjennom de punktene, og så setter man en tidsfrist som er realistisk for at disse punktene skal forbedres, samtidig som man setter en ansvarlig. For hvis du ikke sier hvem som skal være ansvarlig, så blir det vanskelig at det blir gjort noe. Jeg synes at det er helt supert. Jeg synes at det er bare positivt. For det første så slipper du da å måtte gjøre en annen rapportering ved siden av. Du kan bruke den i all offentlig rapportering, og du kan sende den ut til andre samarbeidspartner. Du kan bruke den internt.